Troll fase 3 er et viktig prosjekt, både for Troll, men også for Equinor. Og sjefen vår, Eldar Setre, han har uttalt at det er et eventyr, for det er det mest lønnsomme prosjektet i selskapets historie. Akkurat nå så trekker vi inn en ny rørledning til Troll A. Det gjør vi ved hjelp av et svært rørledningsfartøy som heter Solitare. Vi trekker det inn her på havbunnen der vi nå står, i bunnen av skaftet. Og det, her ser du der det røret vil komme inn. Det skal vi knytte opp mot de eksisterende rørene som er installert på Troll A. I tillegg så skal vi installere en modul på toppen, og den bygges per i dag i Egersund av Aker Solutions. Her ser vi tomta til den nye modulen som er ryddet plass til, som blir en høy og ganske smal modul. Og så ser vi Solitare ligger der, rørledningsfartøyet vårt, så legger rørledning nå inn til plattformen. Og ellers er jo det meste av infrastrukturen på plass, både i forhold til rørledninger til land og til Kolsnes, og videre nedover til Europa. Og så får vi strøm fra land, og vi har jo vært en nullutslippsplattform fra dag 1, og det vil vi fortsatt være med Troll fase 3. Allerede på 90-tallet, for 25 år siden, så var de veldig forut for sin tid, og de planla hvordan de skulle ta inn nye rørledninger til plattformen. Så det er et skoleeksempel på langsiktig tenking. Helt fantastisk, og nå står vi her på havets bunn inne i reiserskaftet, og vi har flere rørben som dere ser som ligger her, som ligger klar og venter på denne dagen. Og det hadde ikke vært mulig å få de ned i dag fordi at vi ikke har tilkomst å få de inn. Arbeidet ombord går veldig bra. Det er et stort team som arbeider ute. Vi er veldig avhengig av leverandørene vi har her og samarbeider med de, og det er vi veldig godt fornøyde med. Det er i utgangspunktet en solid plattform, og kun det beste ble valgt når en bygger plattformen i sin tid. Både i forhold til materialvalg og design. Og det får vi igjen for i dag, når vi kan forlenge levetiden så betydelig med Troll fase 3. Og jeg er stolt av å få være med på et sånt prosjekt som er så viktig, både for Troll A, for Equinor og for Norge.